Vi er på plass på TV Norge, for det er lanseringen av Nissene over skog og hei, hvor Kevin er med. Og Kevin havner litt sånn på siden, leker litt bestis, de skulle ta bilder, alle holder rundt hverandre, Kevin står litt bak. Nå sitter han jo tross alt her og blir intervjuet. Det han ikke vet er at hun kommer fra sånn budstikka. Ja, det er det. Hvordan har det vært å jobbe med Kevin Vågenes? For et talent! Nei, vet du hva? Det som er så utrolig trist for meg er at jeg var ikke på hans lag. Det Line prøver å si her er vel egentlig at Kevin ikke hadde så mange venner på sett og satt mye alene. Hvordan synes du det har vært å jobbe med Kevin Vågenes? Med Kevin? Nei, det har vært strålende det. Likt med Line så velger Henrik å lyve. Altså herregud, jeg kan jo ikke si, altså han er fersk og jeg kan jo ikke bare si at det, du merker at han er ny da. Han har nå nådd sin peak nå, og herfra går det vel bare nedover, tenker jeg. Nei, men sånn er det jo, hvis jeg skal ha jobb i Norge så blir det jo sånn jeg må på en måte forholde meg til tilværelsen. Det er jo ikke så veldig mange som når opp på det nivået jeg er på, og da må jeg må svelge unna. Og jeg kan ikke bare holde på alene, det skjønner du. Så, men det er nesten verre sosialt enn det er profesjonelt. Og Kevin er jo veldig oppmerksomhetssyk også, og det har du kanskje følt litt på, eller? Jeg vet ikke hvem Kevin er, jeg skal være helt ærlig.